Så hvordan skal det her løses da? Blir det løset med at kanskje Jonas Gahr Støre og Erna Solberg og gjengen der finner ut at vi har ikke penger til å være rik onkel I verden hele tiden. Folk begynner å sulte her, har ikke mat, og de fryser, for de har ikke råd til å betale strøm, og flere mister huset sitt og boligen sin, for de greier ikke å håndtere de rentene som de har klønet oss opp I. Hvordan skal vi løse det? Det kan løses med at vi slutter med tullet, og tar oss av våre egne borgere, sånn som de aller fleste land I hele verden gjør. Hei, Ronny Rønning fra Alternativ Media. Hvor langt må nordmenn strekkes før man står opp for sitt eget folk og sitt eget land og seg selv, og ikke bare tenker på hele resten av verden hele tiden, eller lar våre politikere gjøre det? Nå begynner matkøene å øke I Norge også. Ifølge forskning.no og daglig leder I FAFO, Tone Flytten, en av forskerne som står bak en rapport, og hun sier det at det at man får en sånn fremvekst av folk som ikke har nok mat, tyder på at vi kan få absolutt fattigdom I Norge også. Det mangler rett og slett det livsnødvendige, så ikke si at vi verdens rikeste land, det bare tull. Den største mottakergruppen for mathjelp altså I sånn matkøa, det folk med ukrainsk bakgrunn. Det veldig interessant, og det dreier den videoen her seg litt om også. Og hver fjerde mottaker har norsk bakgrunn. Og ifølge sosialsjef I Frelsesarmeen, Elin Herikstad, så det sånn at det blant befolkningen som sådan, det 12% som svarer at de hopper over måltida fordi de ikke har råd til det. Og hele 44% kjøper mindre mat eller mindre sunn mat. Det selvfølgelig ikke bra. Fra tredje til fjerde kvartal I år så har andelen som svarer at de nå dropper eller begrenser å kjøpe klær og utstyr barna har behov for, økt fra 16 til 23%. Og det bare på et kvartal I år. Det her går fort. Økonomien gjør nå at hver fjerde forelder ikke kan kjøpe helt nødvendige ting som barna deres trenger. Det fullstendig hårresende. Tonje Marie Sognedal en av dem som måtte ty til ekstreme tiltak for å spare penger. Og ifølge NRK så sier hun, Hvorfor I alle dager må folk med 2- og 3-siffra millionformuer få like mye strømstøtte som den som ufør? Og Frelsesarmeens Siv Jonsen sier at det kommer mennesker inn og gråter hos dem og fortvilet. Husleie, strøm, matpriser, alt har blitt dyrere. Og noen andre sier, I fjor, da strømprisene var på det høyeste, forsøkte vi å dusje en gang I uka og vi følte oss som troll. Og det mangler I hvert fall ikke midler og inntekter for staten og de som forvalter det her, våre penger for å løse de her problemene. Ifølge E24 så var det rekordhøye inntekter I 2022, og det ville bli antagelig I år når det telles opp. Og I 2022 så var det da inntekter på gass og olje for staten på 1457 milliarder. Det her penger som kunne vært brukt til nordmenn for å ordne det her landet til det paradiset det kunne ha vært. Og det ikke bare olje og gass og selvfølgelig strøm som vi betaler dyre dommer og desto mer avgift på, og staten tjener desto mer. Staten vil tjene 79 milliarder kroner på de høye strømprisene I år. Og kun drøyt halvparten går til det strømstøtte. Men de som forvalter den elendigheten her veldig flinke til å vise seg frem I utlandet for å vise hvor god og snill de og hvor rik vi Kanskje de ikke helt enige dem som står I matkø hvor rik vi men de vil gjøre det likevel. Til all verdens prosjekt overalt hele tiden. Blant annet Ukraina en yndlingsarena for våre politikere til å vise frem hvor god de og strø masse penger. I løpet neste 5 årene vil norsk Ukrainestøtte bli på totalt 85,7 milliarder kroner. Hva har det her kunnet gjort med matkøer omkring I Norge? For Norges del støtten allerede betydelig. Gjennom Nansen-programmet har Norge forpliktet seg til å gi 75 milliarder I løpet av 5 år. Bare I løpet av 2023 har Norge gitt rundt 18,5 milliarder kroner fra Nansen-programmet. Det her også mens folk står I matkø I Norge og svilter, og mange fryser og ikke har råd til mat og klær og det viktigste til sine barn.
og de gir støtte til Europas desidert mest korrupte land forresten. I løpet av 2023 har om lag 18,5 milliarder blitt utdelt. Og mange, deriblant meg, mener at de midlene og pengene og våpnene som sendt til Ukraina, har ikke, på lang tid i hvert fall, tjent noe annet enn å øse bort penger fra Norge, få drept flere ukrainere, og i en fastlått situasjon bare forlenge krigen og skape flere flyktninger. Kanskje ikke alle sammen nødt til å flykne, kanskje noen finner bekvemt, for hvis vi ser på kartet her nå, det sånn cirka sånn, kanskje ikke perfekt oppdatert, men hvis du ser det gule området her, så det den delen av Ukraina som omtrent ikke har vært i berørelse av krig i det hele tatt. De røde områdene som bor det med russere, som gjerne vil være en del av Russland, men uansett, alle slags flyktninger som vil vekk fra de stridsområdene som går i grensene mellom de fargene der, de kan flykte mange plasser i Ukraina, deriblant til Kyiv, der vi ser at det festes, og folk er på diskotek og koser seg, og de lever livet helt som vanlig. Ikke noe feil med det, men det fullt mulig å flykte dit, eller ut på landsbygda eller andre plasser. Og vi kunne ha brukt langt færre penger på å la seg bygge flyktningeboliger eller betale familier for å ta seg av andre familier eller lignende. Fordi kostnadene i Ukraina totalt annerledes enn i Norge. Og det skal vi se på. Bare se her. Her en god del av poenget, skjønner du. Dette en statistikk som laget ut ifra kilder som beskrevet der. Hvis vi ser her. Det røde høye søylene du ser der, det en gjennomsnittlig månedslønn i Norge for norske borgere, og den gjennomsnittlig på 53 061 kroner og 48 øre. Hvis du ser den lille blå søylen der, så det en ukrainsk gjennomsnittlig månedslønn på 2663 kroner og 4 øre. Og hvis nordmenn eller ukrainske flyktninger har to barn, og ett barn over 6 år, ett under 6, et ganske vanlig eksempel jeg tok frem her, ikke noe overdrevet antall unger, så vil månedslige barnetrygda fra norsk side være 3076 kroner. Det vil si, de tjener mye mer enn en gjennomsnittlig ukrainsk månedslønn på å være flyktninger her, og motta barnetrygd. Og i tillegg så mange av dem som har reset frem og tilbake, og det ikke så rart. Det har jeg ville gjort hvis du får hel månedslønn bare for å være i et annet land, og så kan du reise tilbake til landet de og få hel månedslønn der du kan bruke på å leve helt vanlig. Så skjønner jeg veldig godt at de gjør det. Og det kanskje ikke er så overraskende da at hver fjerde, kun en av fire ukrainere ønsker å reise hjem. Mange av dem ønsker sikkert å bosatte seg her for godt, for å få seg jobb, bidra og være en del av samfunnet, men også bygge opp en formue, et hus, eller dra til Ukraina frem og tilbake. Og alt det der er en helt ærlig sak. Og kanskje noen synes det er veldig behagelig å leve på trygd, eller noen vil kanskje gjøre, sånn som vi har sett mange eksempel på i Gaza, hvor det er palestinere som mottar norsk trygd, og lever veldig fett. De lever ikke fett i Gaza nå, for det er helt forferdelig å være, men normalt så har de veldig gode råd av det. Og hvis det blir samme, hvis det ikke er noe helt annet verre regler for ukrainere, så er det fullt mulig for dem å komme hit som flyktninger, og så gå den samme stien som mange palestinere for eksempel har gjort, og så drar de tilbake til Ukraina, og greier seg veldig bra, bare med barnetrygda. Og det her vil selvfølgelig øse ut penger fra Norge, og gjøre oss enda fattigere, og lage enda større og flere matkuer i Norge. Det er for så vidt slutt med den der spesialordningen for ukrainere, at de kan reise frem og tilbake, sånn som de har gjort. Og det viser jo egentlig, min illustrasjon med det kartet der, og det ikke noe problem å reise frem og tilbake når det i kanskje 80-90% av hele Ukraina så det helt fred, og kanskje minst 70% så har det aldri smeltet av en bombe, ingenting. Og la det være helt klart
Det ikke det her ukrainske flyktningene sin skyld. Mange av dem flykter fra krig som i stridsområder, som ikke vil bli kalt inn, tvangskalt inn til Zelensky sin her, og bli sendt til kjøttkverna, der en hel generasjon av soldater nå drept, og har full forståelse for dem som bor i andre områder, fredelige områder i Ukraina, og at de kan sikre familien sin og sin inntekt og sin velferd fremover med å ta seg turen til Norge og oppnå det jeg nettopp snakket om. For å være helt ærlig, hvis det funnes et land der jeg kunne ha tjent mer bare på barnetrygda enn hva jeg tjener på hel månedslønn på å jobbe, så har jeg selvfølgelig flyttet dit. Så det ikke dem jeg klandrer. Men jeg klandrer våre ledere som bruker mye mer energi og vilje til å hjelpe folk i resten av verden. Mange av dem trenger hjelp, det skjønner jeg. Men nå begynner folk å sulte her i Norge, så det kanskje på tide at nordmenn begynner å reagere også. Og vi har den forestillingen om at vi så mye rikere enn for eksempel ukrainere, eller da til med Sverige og andre. Norge høyt opp på lista med inntekt og kostnader, men langt mye lenger ned på lista for land med kjøpekraft. Og det her merker vi jo nå. Kjøpekraften blir jo verre og verre for dem som står i matkø. De kan bevitne det jeg sier. Så hvordan skal det her løses da? Blir det løset med at kanskje Jonas Gahr Støre og Erna Solberg og gjengen der finner ut at vi har ikke penger til å være rik onkel i verden hele tiden. Folk begynner å sulte her. Har ikke mat. Og de fryser, for de har ikke råd til å betale strøm. Og flere mister huset sitt og boligen sin, for de greier ikke å håndtere de rentene som de har klønet oss opp i. Hvordan skal vi løse det? Det kan løses med at vi slutter med tullet, og tar oss av våre egne borgere, sånn som de aller fleste land i hele verden gjør. Men nei da, her en av løsningene. Vi som har jobbet og slitt for å bygge opp det landet her, og våre forfedre også, vi nålevende av oss, vi skal jobbe enda lenger, ikke pokker om det skal skrues ned på kranen med hjelpemidler for å hjelpe Støre og andre karrierepolitikere i posisjoner, i, om det er World Economic Forum, FM, eller hva det skal være. Neida. Løsningen er et nytt forslag fra regjeringen her, ifølge TV 2, øke pensjonsalderen. Du må jobbe lenger. Er du født etter 1964, da vil regjeringen at du skal jobbe lenger. Ja, takk, jeg er født etter 1964. Kanskje ikke ser sånn ut, men regjeringen foreslår at aldersgrensene i pensjonssystemet skal øke gradvis fra med 1964-kullet. I tillegg til en gradvis økning i aldersgrense foreslås regjeringens bedre alderspensjon til uføre og bedre regulering av minstesatsene. De begrunner det med at de skal gjøre om det her nå for å bedre alderspensjon til uføre og til både regulering, bedre regulering av minstesatsene. Nei, jeg vil påstå at det er ikke det. Det er ikke derfor vi må jobbe lenger. For hvis vi har kuttet ut alle de støttene og alle de veiledigheter som vi holder på med til utlandet for å få drept mest mulig ukrainere og forlenge krigen, så har vi sluppet å jobbe så lenge. Hvis vi helt fra 1970 aldri har holdt på med det tullet vi holdt på med, så har Norge vært et paradis der du kunne jobbe hardt og fint frem til hvert 50 år og vært pensjonert og hadde fint etterpå, så har vi ikke hverken plaget eller blandet oss bort i noe som helst ellers i verden, og laget oss forpliktelser til å hjelpe flyktninger på kriger som vi selv er med å støtte opp under. Så vil reagere nordmenn noensinne? De gjør jo det noen gang når det gjelder andre. De vil jo gjerne hjelpe andre, bryr seg om Ukraina og Gaza og alt som er. Her er det omtrent rekordmang. 13 000 mennesker deltok på en demonstrasjon bare i Oslo, for fred i Gaza. Det er en demonstrasjon for øvrig som jeg støtter helt opp om, selv om Israel har rett til å forsvare seg og militært gå løs på Hamas, så er den proporsjonaliteten i det helt grusom, og de er helt fullstendig hensynsløse. Så det der, her er det kanskje, i den flokken her, så står det kanskje folk som nettopp har vært i matkø, nordmenn, Som ikke tør å si noe at vi skal kanskje ta vare på våre egne borgere først snart.
men de kan gjerne møte opp på sånne ting. De kan godt gjøre det, men ta så møte opp når det begynner å bli demonstrasjoner, og når folk har fått nok av den galskapen som foregår I Norge, når folk sulter, når folk ikke har råd til hverken mat eller utstyr eller klær til barna sine, vil nordmenn reagere da? Nei, jeg tror ikke det.